Nektet å høre. She's taking over the entire school. Leisterer. I want to fight. Og slutter til revolusjonen. They're gonna have a full uprising on their hands. We're in this together. Get them. Harry Potter og Fønix-ordnen på kino 13. juli. Med Singapore Airlines nye A380 kan du oppleve en komfort og service uten sidestykke. Samt vinneren av Norske Talenter, Erlend Bratland, på TV2s store sommerturné. Begynner du å røyke, begynner du sakte men sikkert å ødelegge luftveiene som bringer oksygen ut i kroppen. Til å vise håndverket til tømmereren, teknikkene hans og tips og triks, har vi valgt å bygge en terrasse. Nå er den her. Neste generasjon Subaru Forester, testet i NRKs autofil denne uken. Denne uken i DNB Nord eiendomsmarkedet. Kjøligere hyttemarken gir utleieboom. Fremtidens mobil blir hjemmets viktigste verk. Fra Marvel og 20th Century Fox. As you may know, there have been unusual occurrences all over the world. Ingenting vil bli det samme. It's here. That's bad. That's really bad. Energy Live 2003 på Rådhusplassen i Oslo. Diaz. Time to save my family. Here's the money shot. For første gang på kino. Møt familien Simpsons. Oh yeah. I filmen det tok 18 år. Det du bare må vite denne uken. Silikonfri Lena Alexandra ville vært sjanseløs til Skal vi danse med sine gamle menn. Her That's Country. Vinterns definitive country-samling gir deg fantastiske låter fra artister som Leanne Rimes. Nå kommer vinterens største kupp. Jeg har en plan. Kuppet over alle kupp. Helmax, Segel. Alle de 14 originale Olsenmann-filmene får første gang til nedsatt pris. Det ikke farlig, er det vel det, Egon? Neida. De tror de vet hva de går til, men de tar feil. Jeg vet at du er ute etter meg, bare vent høyre over det. Robinson-ekspedisjonen snart tilbake på TV3 mellom alt de elsker. Never enter the woods. Og det de frykter. This color is not allowed. It attracts them. Finnes en grense som må krysses. Fra regissøren av Sjette Sansen. Endelig kommer det mest ultimate japanske gameshowet på TV3. Vi søker deg som sporty og uredd til å være med. Det store norske action-eventyret for hele familien. Om verdens farligste radiostasjon. Du hører på radiopratene. Laterna Magica. Stemninger fra film og fjernsyn. Musikken hele Norge har sett. Det oktober, og midnattssol ligger til kai i Kirkenes. Siste havn før skipet snur og går sørover. Høysesongen på hell, og det Renates siste tur i år. Det var da så svarte! I nesten 3000 år har fortellingen vært en fantasi. I år blir legenden levende. Skruen som Beckham årets komediesuksess på engelske kinoer. Hittil sett av 2,7 millioner britter. I was married at Norris. You don't even want to learn how to cook that. Hold et øye med fremtiden. Nokia. Bli med og slå deg løs på Nims hemmelige øy. På kino 19. september. Alle snakker norsk. Inspirert av en sann historie kommer nå fortellingen om en fryktelig tragedie som rammet 5 ungdommer. You're all gonna die. I år. Jeg blir ikke kvitt dem! Hold fast! Star Wars-sagan tilbake. Løp! Med den ufortalte historien om tidenes slag. Var angrepsplanen vår. På kino 15. august. Se den med norsk eller original tale.